Dag Erik Christensen fra Tønsberg kommune driver gården Hals og Serkland, som har vært i slekta i 7 generasjoner. 1200 dekar dyrker vi her. Fokus er frøproduksjon og matkorn, veite. Noe oljevekster. Vi driver også da en tilleggstjeneste med slangespraying ved siden av. Kjørt SlurryCat-system i 7 sesonger. I år bytter vi til nytt system. Første gang så skal vi da prøve et system som er litt lavere og bedre sikt bakover. Vi har kjørt med en høy bom før. Dette er en 15 meter. To fordelere kan da stenge hver side. Gjør at når vi svinger, så vil det ikke bli så mye gris. Kjører ca. 30 000 kubikk i året for bønder i nærområdet i Tønsberg. Noen småoppdrag i Sandefjord, noe i Holmestrand. Vi har vært fornøyd med SlurryCat hele veien. Solid utstyr, tåler en støyt. Har også byttet ut en frontrommel, altså slangetrommel for meg. Vi kjører med 4 tom som sprederslange og 5 tom som tilførsel. Har også buffertank som kjøres i kombinasjon med lastebil som da henter og fyller. Jeg har valgt galvanisert trommel på grunnlag av rust. For å unngå det. Derfor så valgte jeg det. Her har vi styringssystemene. Nå leverer jo SlurryCat et eget styringssystem som gjør at vi slipper å ha så mange hydraulikkuttak. Her kan vi styre bommen ut og inn. Vi kan styre fordelerne, hvilken vei de skal gå. Vi kan også stenge og åpne her. I tillegg til det så har den lys bakover, som også er litt mer sikkerhetsmessig. Så har vi selve konsolen som viser oss hvor mye kubikk vi sprer, og mengde, samtidig som hektar, hvor langt vi har kjørt og tiden vi bruker. I tillegg til det så har jeg GPS-styring på traktoren, som hjelper meg å holde en rett linje. I tillegg til det kanskje en litt spesiell ting som vi bruker hos oss. Vi har sambandssystem, vi bruker ikke mobiltelefon, vi bruker samband slik at vi kan prate med pumpetraktor og andre som er i nærheten i forhold til å få gitt raske beskjeder.